Norsk helsepersonell har gjennom de siste krigene på Gaza gitt livsnødvendig medisinsk støtte til krigsofrene. Mads Gilbert og andre nordmenn har flere ganger vært lege ved Shifa-sykehuset på Gaza. Nå er Mads Gilbert nekta innreise for å gjøre jobben som lege, kanskje på livstid. Begrunnelsen skal være at Gilbert utgjør en sikkerhetsrisiko for Israel. Hva mener utenriksministeren om dette, og hva vil utenriksministeren gjøre for at Gilbert igjen skal ha muligheten for å gjøre viktig medisinsk arbeid på Gaza? Utenriksminister Brende. President, først takk for spørsmålet. I svar på skriftlig spørsmål fra representanten Kjersti Toppe gjorde jeg i forrige uke rede for norske myndigheters håndtering av Gilberts innreiseproblemer. Norske myndigheter er svært opptatt av at det ikke legges hindringer i veien for humanitært hjelpearbeid i konfliktområder. Og Mads Gilbert er nå forhindret fra å fortsette sitt arbeid i Gaza som følge av at han er nektet innreise i Israel. Gilbert tok selv kontakt med den norske ambassaden i Tel Aviv da han ble nektet innreise. Ambassaden fulgte opp saken i forståelse med Gilbert. Ambassaden kontaktet det israelske forvaltningsorganet for de okkuperte palestinske områdene. Der ble det opplyst at beslutningen var av sikkerhetsmessige grunner, uten at det ble gitt noen ytterligere forklaring. Utenriksdepartementet tok igjen opp saken med israelske myndigheter på embedsnivå 29. oktober, og fulgte opp saken på politisk nivå med Israels ambassadør i Oslo 14. november. Utenriksdepartementet har gitt uttrykk for at vi stiller oss uforstående til avgjørelsen, og at vi håper at det er mulig å løse saken slik at Gilbert kan gjenoppta sitt arbeid i Gaza så snart som mulig. Det er vår forståelse nå, med den informasjonen vi sitter med, at avgjørelsen er midlertidig og situasjonsbetinget. Vi vil fortsette å ta opp spørsmålet med israelske myndigheter ved kommende anledninger og på det nivå som anses formålstjenlig. Representant Aukrust. Ja, president. Takk utenriksministeren for et godt svar, og jeg er glad for at norske myndigheter har vært tydelige i saken, både her i Oslo, men også ved ambassaden vår i Tel Aviv. Det håper vi at fortsetter, og det har selvsagt Arbeiderpartiets fulle støtte. De første reaksjonene som kom fra regjeringspartiene var jo noe ganske annet. En av deres medlem av utenrikskomiteen, Christian Tybring-Gjedde, var raskt ute og uttalte full støtte til Israels avgjørelse og mente at dette var helt sikkert gode grunner for det. Tybring-Gjedde uttalte videre at Mads Gilbert kunne bare finne en annen konflikt å engasjere seg i, så dette skjønte han ikke hvorfor det var noen stor sak. Hva tenker utenriksministeren om at hans egne folk her i utenrikskomiteen fra regjeringspartiene står for noe så ganske annet i en så viktig sak som det som er tilfellet i denne saken? Utenriksminister Brende. President, jeg tror bare jeg må gjenta det som jeg sa i mitt svar til representanten, at jeg stiller meg uforstående til den avgjørelsen som israelske myndigheter har fattet, og at vi håper at det er mulig å løse saken. Og det som er positivt, det er jo nå den forståelsen vi sitter inne med, at dette er en avgjørelse som er midlertidig og situasjonsbetinget. Men vi har jo selvsagt ingen garantier. Det første inntrykket man kunne få gjennom mediene var jo at dette var noe som nærmest var på livstid, men vår forståelse nå er at dette er situasjonsbetinget og knyttet til situasjonen på Gaza. Så må jeg heller leve med at det er ulike oppfatninger om dette, men regjeringens syn og utenriksdepartementets syn har jeg redegjort for. Representant Aukrust. Ja, president. Jeg er glad for at utenriksministeren stiller seg utenforstående til Israels avgjørelse. Og selv om han ikke svarte på spørsmålet, så sa han vel indirekt at han da også stiller seg utenforstående til reaksjonene som kom fra Fremskrittspartiets medlem av utenrikskomiteen. Jeg skal ikke gå videre på det, for jeg har et spørsmål som er av mer generell art, for dette handler jo ikke om Mads Gilbert. Og definitivt ikke om Christian Tybring-Gjedde. Dette handler jo om det palestinske folk og befolkningen på Gaza. Og mitt spørsmål er om utenriksministeren frykter at dette kan bli en mer generell situasjon. At annet medisinsk personell, ikke bare Mads Gilbert, skal bli nektet innreise. At journalister skal gjøre det. Ja, til og med at diplomater skal få nektet innreise på Gaza. Så mitt spørsmål til utenriksministeren er om han frykter at dette skal bli et mer vedvarende problem, hvordan Norge som land skal forholde seg til det. Utenriksminister Brende.
Representanten har rett i at vi har i de siste ukene sett en betydelig forverring av situasjonen mellom Israel og Palestina. Det er helt avgjørende nå at både medisinsk hjelp og nødvendig utstyr for gjenoppbygging av Gaza slipper inn. Og det er jo Israel som sitter på de mekanismene som er nødvendige. FN er utviklet en mekanisme som er akseptert, men det går alt for tregt å få inn det som er nødvendig av bygningsmateriale og annet materiale for en gjenoppbygging. Foreløpig så har vi ikke noen indikasjoner på at det er annet medisinsk personell som er nekta innreise, så vidt meg bekjent. Men dette følger vi nøye. De medisinske behovene er store, og det er et godt humanitært prinsipp når noen vil hjelpe, at de får lov til å hjelpe.